Ellen Jylland, Synnøve Bartolo, Mona Kristine Harridsdatter Andersen, Vidar Iversen. Og neste deltaker Mari. Hei sann, jeg heter Mari, og jeg skal synge en sang for dere som jeg laget selv. Det heter Hei sann, sveisann. Hei. Skal jeg bare begynne? Ja, det er veldig flott. Hei sann, sveisann, hei sann, sveisann. Veldig bra. Hei sann. Kommer jeg videre nå? Var det et dumt spørsmål? Nei. La oss danse. Fabelaktig og bravo, bravo. Kommer vi videre? Nei. Det var ikke din dag i dag. Ok, dere stopp. Ha det bra. Og her er vår neste deltaker. Hei, jeg heter Rolf Pedersen. Å, hei Rolf. Hva skal du synge for oss i dag? Jeg skal synge Halo av Beyoncé. Sier Halo, Halo, Halo. Sier Halo, Halo, Halo. Ikke planer. Selvfølgelig skal du vite. Nei, ikke denne gangen. No! Beyoncé, you failed me. Ja, dette var dagens episode. Ses neste uke. Trodde jeg skulle gå videre.